Men hva skal til for at du blir fornøyd med denne sesongen her da? Hvilke resultater skal du ha på slutten av sesongen for at du skal kjenne deg fornøyd? Jeg har veldig lyst på en medalje I Falun. Tordeski viktig for meg. Og da det klart, jeg ble to I fjor. Jeg har ikke lyst til å gjøre så veldig mye dårligere. Så jeg på pallen I Tordeski og tar en medalje I Falun, så jeg egentlig veldig happy. Hva tror du blir den sterkeste sjansen I Falun da? Det 15 km fri du ser mest mot, eller? Ja. Uten tvil. Hvorfor det? Nei, jeg liker 15 km. Jeg liker skøyta. Og jeg liker enkeltstart. Så det vel den øvelsen jeg sikter meg inn på. Men tror du ski du har fortsatt lyst på å klatre enda et hakk der nede I år, eller? Ja, det har jeg. Absolutt. Så jeg har alltid hatt en drøm om å vinne Tordeski. Etter andre plass I fjor så det kanskje realistisk å tro at den skal være med og kjempe om seier. Du god nok I sprint da? Har du forbedret deg der kanskje? Nei, jeg føler liksom ikke at det sprinten jeg skal gjøre de. Det de ikke. Jeg tror det skal være mulighet til å kjempe sammenlagt der uten å ta så veldig masse bonussekunder I sprint. Men over til landslaget, hvordan kan du si om styrkeforholdet løper han I en steg imellom nå for tiden? Nei, jeg har vært en del sykehus sist, så jeg har ikke vært med, jeg var ikke med I Meråker. Jeg har ikke vært med på Harukt til nå her nede, så jeg aner ikke rett og slett. Men det jo stort sett, det vel Sundby som har vært sterkest I sommer. Men det høyt nivå på alle, så det ikke så stor forskjell som det har vært tidligere, tror jeg. Men din egen form nå da, som kjennes du ut? Du sier du har vært en sluk I siste. Ja, nei, jeg har fortrent bra, gjort det jeg skal, så jeg tror det skal bli bra til vinteren. Det har vært litt masse tull akkurat nå siste 10 år, så jeg får se hvordan det første regnet blir, men jeg har trent såpass bra at jeg skal klare å hevde meg I løpet av vinteren. Men du 31 år nå, og først nå har du endelig slått innom I verdenstoppen da. Hvor lenge ser du for deg å satse? Nei, så lenge det går fort nok, så kommer jeg til å satse. Og det kan bli 3, det kan bli 5, 6, 7 år kanskje? Nei, jeg går til 40 hvis så lenge jeg går fort nok til å leve av dette. Det såpass moro å drive med. Ja, jeg synes det. Så det ikke noe trøbbel med motivasjon da, for en ny sesong? Nei, det absolutt ikke. Jeg stortrives med det jeg holder på med.